Back. En smånervøs internasjonal popstjerne I ny rolle. Som annemann fra AHA debuterer han som billedkunstner. Han har dyp respekt for Magne Furuholmens kunst, og snart det vel også klart for Morten Harket. Hva kommer Harket til? Nei, som det Magne jo livet for at jeg skal på en måte ødelegge det som han har bygd opp, og han har gjort en kjempejobb, synes jeg da. Waaktaar har malt siden han var liten gutt. Som modeller har han hatt gamle familiebilder. Rammer navnet på utstillingen. Han setter nemlig på rammen før han begynner å male. Jeg liker at en ramme har sier litt. Det noen som veldig fine, og andre som mer tacky, billig typen, liksom. Men det preger jo veldig et bilde, da. Og foran debuten på Lillehammer gjør maleren det klart at det blir comeback for supergruppa AHA. Det blir sikkert det, men det blir ikke i løpet av denne utstillingen.